De siste Strasak-tallene viser en betraktelig øking i antallet grove tyverier fra villa, hytte og butikk. Årsaken kan i stor grad forklares med manglende kontroll, men nå skal jeg omdefinere det som står her, som jeg har kalt østblokkland. Vi kaller det østeuropeiske land, det er litt mer ærbødig. Ved siden av økt politietterforskning, samarbeid mellom politidistrikter, flere politifolk og grensekontroll, hvordan ser statsråden for seg at man mer effektivt kan forebygge denne type vinningskriminalitet ved å redusere eller å fjerne kriminelles økonomiske utbytte av denne form for kriminalitet? Det er helt sentralt for å sikre folks trygghet og motvirke kriminalitet, det er å få til en effektiv og målrettet innsats nettopp mot de kriminelle miljøene, både gjennom etterforskning og iretteføring av straffesaker og straffegjennomføring. Jeg mener at det har et veldig forebyggende element. Det at man også får effektuert straffen og også får sendt ut av landet de som begår straffbare handlinger og får pålagt innreiseforbud, er viktig i så måte. Det gjelder særlig i stor grad hvor kriminalitet har sitt utspring i utenlandske kriminelle miljøer, og denne kriminaliteten er i det alt vesentlig profittmotivert, og det er derfor viktig oppmerksomhet både på god etterretning og analyse for å sikre beslag av verdier, og det også spørreren tar opp, inndragning av utbytte. Først beslag og så inndragning. Forebygging og bekjempelse av profittmotivert kriminalitet som ledd i organisert kriminell virksomhet er en prioritert oppgave for politiet, og dette framgår jo av budsjettproposisjonen for inneværende år. Vi bruker penger på det, og vi har da tatt initiativ for å etablere det vi har kalt innsatsstyrken. Også framgår av Riksadvokatens prioritering at dette er sentralt prioritert i det året vi nå er inne i. Regjeringen har også vært tydelig på at det er et mål i større grad å gå etter hovedpulsåren for profittmotivert kriminalitet, nemlig pengene, og i større grad inndra utbytte fra kriminelle handlinger. Og det er satt i verk en rekke tiltak nettopp for å få til det man nå ser, at man øker antall inndragninger, og at man øker volumet på det. Det varierer litt fra år til år, avhengig av store og små inndragninger, men det er helt avgjørende at vi får til det. Men når det gjelder de som reiser rundt i landet, så ser vi at det er ofte veldig lite å inndra der og da, utover det utbyttet man gjerne blir tatt med. Slik at de store tallene får vi kanskje ikke i forhold til det, men det er veldig viktig at man gjør det. Viktig forebyggende tiltak. Så har altså Politidirektoratet og Riksadvokaten i samarbeid med Kripos, etter vår oppfordring, sørget for en koordinering av innsatsen med mobil og organisert kriminalitet, herunder nødvendig samarbeid mellom politidistriktene og utrykningspolitiet. Og i budsjettforslaget for 2010 er det foreslått opprettet 45 årsverk for å styrke innsatsen mot denne type kriminelle. Dette er stillingen såkalte innsatsstyrken, som er foreslått fordelt mellom Kripos, UP og Oslo politidistrikt, og også Hedmark. Dette vil gi betydelig ressursmessig styrking av denne innsatsen. Ved siden av dette så kommer jo grenseinnsatsen, som nå er i ferd med å etableres. Jeg ser til min glede at man ansetter nå 30 stillinger i Østfold. Veldig viktig forebyggende tiltak for å forhindre at mennesker kommer inn i landet. Og så vil jeg også peke på at det er helt avgjørende, hvis du skal stå sterkt rustet, at vi har gode muligheter til blant annet å bruke DNA, som vi ser har stor betydning for å avdekke internasjonal kriminalitet. Det har også stor betydning i forebyggende hensikt at man har muligheter for å kunne etterspore bl.a. trafikkdata, slik at debatten rundt datalagringsdirektivet er et viktig element for å også kunne nå denne organiserte kriminaliteten og forebygge bedre. Oktay Dahl, vær så god. Jeg er imponert over at statsråden greier å lese opp statsbudsjettet på 3 minutter, men det var en god redegjørelse. Det er ingen uenighet fra Høyres side at det er viktig å satse på etterforskning, og at man skal forebygge via at man faktisk oppklarer mer. Derfor er det jo problematisk at man har så lav oppklaringsprosent, for eksempel på Romerike, som jeg kommer fra, i tillegg til Oslo. Og jeg har ikke noe særlig tro på at man kommer til å etterforske så mye mer på bakgrunn av det budsjettet som foreligger. Men nok om det. Flere deler av næringslivet ønsker seg tettere og bedre samarbeid med myndighetene, og føler at det ikke blir hørt i forhold til det de opplever som et stort problem i forhold til vinningskriminalitet. Et av forslagene som deler av forsikringsbransjen blant annet har kommet opp med, er at man skal nedsette et bredt sammensatt vinningskriminalitetsutvalg for å samarbeide bedre mellom private og offentlige myndigheter i forhold til å forebygge denne form for kriminalitet. Så ved siden av alt som står av gode ting i budsjettet, som også Høyre støttet, pluss litt til,
Vil statsråden fortsatt være motstander av et eget vinningskriminalitetsutvalg, og vil fortsatt statsråden være motstander av å overta nettstedet Ettersøkt, som kan bidra til sterk forebygging av den kriminalitet som jeg i mitt spørsmål har tatt opp? Statsråd Storberget. Det er flere elementer av forebygging utover etterforskning som jeg pekte på. Og jeg har bare lyst til å understreke at når representanten Dahl var kanskje noe pessimist i forhold til at vi ikke klarer å få opp antall saker, så er det jo vitterlig sånn at i 2009 så har man jo nettopp satt all time high i forhold til hvor mange mennesker som har pågrepet denne type saker. Og vi har også sett at man har fått nedgang i de områdene hvor man har drevet med den innsatsen. Det har hatt forebyggende effekt. Og derfor så ønsker vi å gjøre mer av det. Så mener jeg at det er usedvanlig viktig forebygging at man kanskje raskere får fokus på utsendelse, slik at folk ikke får lov til å være her i landet, enn at man bare konsentrerer innsatsen rundt soning. Vi må ha begge deler, men utsendelsesaspektet har jeg understreket mange ganger i løpet av de siste ukene særlig, at det er viktig. Og jeg håper representanten har registrert at vi er i gang med det. Når det gjelder samarbeid med næringslivet, oppfatter det som godt. Vi har hatt mange felles treffpunkter, og utveksler også gode ideer i forhold til hvordan det kan løses, og ikke ta stilling til om man skal ha et slikt utvalg som representanten skisserer. Det var 2 spørsmål jeg stilte. Det ene ble jo for så vidt besvart. Det andre var nettstedet Ettersøkt. Da kan statsråden kanskje svare på det konkret. Det er rimelig konkret å svare på. Men i forhold til asylpolitikken, nå er statsråden lovt at han skal bli hardere klypa. Det kom nå i svaret nå. Erkjenner statsråden at innsatsen nå som kommer, at den er noe på overtid i forhold til en forfeilet asylpolitikk, en forfeilet integreringspolitikk, i forhold til for eksempel noe av den kriminalitetsutviklingen vi har sett, også i forhold til vinningskriminalitet. Men viktigst er faktisk at statsråden svarer på om han har tenkt til reelt sett å vurdere et vinningskriminalitetsutvalg som større deler av bransjen faktisk ber om, for de føler ikke, som statsråden sier, at de har et nært og godt samarbeid i forhold til å forebygge denne kriminalitet, hverken i Oslo eller andre større norske byer, hvor det er et stort problem at man har manglende dialog og kontakt mellom næringsliv og politiske myndigheter i forhold til å forebygge denne type kriminalitet. Statsråd Storberget. Ja, det er noen ganger jeg undres litt over evnen til å lage konflikter av alt. Men altså, vår samhandling med næringslivet oppfatter jeg som bra. Og hvis de mener at det ikke er bra, så håper jeg at de også sier det til meg. Og vi har jo åpen dør i forhold til det. Slik at nærmest alt som gjøres fra regjeringen er galt. Jeg mener at her har vi nettopp mye å kunne høste i forhold til bl.a. forebygging. Fordi det ligger et ansvar ute hos aktørene. Og det synes ikke det er så morsomt, for å være helt ærlig. Når det gjelder eller det utvalget som må være om, så er jeg villig til å vurdere det. Enkelt og greit. Når det gjelder det registeret som representanten har spurt om tidligere, er ikke endret noe svar på det. At begrunnelse og konklusjon står ved lag når det gjelder dette. Så vil jeg også si det at jeg har forhåpninger til nå at vi nettopp i det året vi er inne i, hvor det brukes såpass mye ressurser, så skal vi komme betydelig skritt videre når det gjelder å bekjempe denne type kriminalitet.